forrige video jeg lagde krasjet bitcoin ned til 20.000, og jeg kjøpte mer bitcoin. Siden den gang så har det skjedd veldig mye med bitcoin, og det skal vi se litt på i dag. Og vi skal se litt på hvilke coins jeg følger litt ekstra med på nå. I tillegg til dette her, så skal vi gi ut en iPhone 15. Det gjør vi i samarbeid med og sponset av Bybit. For å bli med så må du gå på giveaway-kanalen i Discord. Du trykker bare på link Bybit bruker til Discord. Da vil den sjekke om du har brukt linken min til Bybit eller ikke. Så skriver du inn din UID her sånn. Det er ID-en din i Bybit, og som bildet her viser, så finner du den ved å gå på profilen din, det runde ikonet med profilikon, og så står UID-en din helt øverst her. Så trykker du yes på at du vil connecte her. Hvis du har brukt min link, så vil du da få iPhone 15-rollen på Discord her, som vi ser i GHSH. Nok om det, hopp inn i Discord hvis du vil være med på giveaway på iPhone 15. Alt av detaljer om giveawayen vil stå i Discord, så det er bare å spørre oss der inne. Men la oss snakke litt om bitcoin. For på grafen min her så har jeg mye tegninger. Og mye av de tegningene dere ser her har vært noe jeg har delt i nyhetsbrevet mitt. For ja, jeg har jo ikke delt så mye videoer, men jeg har fått lansert et nyhetsbrev. Så går du på kryptonordic.no, så kan du melde deg på nyhetsbrev. Og her kan du se at vi har snakket om veldig mye forskjellige ting. Og det nyeste nå er at 31.000 ble et stopp for bitcoin. En av hovedgrunnene til det som vi kan se her, det er at global net liquidity er synkende. Vi ser det at selv om bitcoin-prisen har steget, så har ikke likviditeten globalt gått opp. Som betyr at institusjoner og big money har ikke noe penger tilgjengelig nå til å kunne investere mer i bitcoin og kunne pushe prisen høyere. Og som vi skriver her, så vil det utover høsten nå være mest sannsynlig at vi går nedover. Og det er det vi skal se litt på akkurat nå, for vi er midt i en korreksjon, altså en nedgang i bitcoin-prisen. Og den linjen jeg har her, det viser gjennomsnittlig korreksjon, og hvor vi kan anta at korreksjonen ender. Den har jeg satt til 15. oktober, og det skal jeg vise dere hvordan jeg har funnet ut nå. Her har vi bitcoin helt siden 2020. Ser vi på toppen helt fra mai 2021, så fikk vi jo en ny korreksjon, som bunnet ut her 21. juli. Den korreksjonen varte ca. 90 dager. Det var 90 dager med nedgang. Igjen i november så fikk vi en ny topp og en ny nedgang, helt frem til vi kom til januar 2022. Og vi bunnet da ut etter 80 dager med korreksjon. Så fikk vi en ny topp og krasjet videre. Hvis ikke jeg husker helt feil, så var vel dette krasjet på grunn av Luna-krisen, når Luna-coinen, som var en av de største coinsene, kollapset helt. Vi fikk i hvert fall en ny bunn her 18. juni etter denne korreksjonen, etter ca. 80 dager. Så økte vi oppover igjen frem til august, hvor vi igjen hadde en korreksjon som varte i 84 dager før vi fikk bunnen vår her. Og er det en ting til vi skal se på som klarer å identifisere en bunn, så er det som regel at vi får disse utvaskene, hvor vi krasjer veldig hardt nedover før vi øker oppover igjen. Vi ser det at vi krasjer utover, og markedet blør akkurat i det vi får en bunn. Så dette betyr altså at en korreksjon som regel varer 70-90 dager, og den blir markert med et siste ekstremt dropp i prisen. Ser vi tilbake på i dag, så ser vi at vi har hatt en ganske bullish periode helt siden bunnen vår her nede i november 2022. Bitcoin har faktisk doblet seg og gått fra $15,000 helt opp til $31,000. Og vi klarte jo ikke å gå over $31,000-målet vårt, da dette er et ekstremt stort motstandspunkt som vi under hele 2021 og 2022 holdt oss over før vi brøt det her under Luna-kollapsen. Når vi da går opp og tester dette nivået igjen, så er det å forvente litt motstand her. Og som vi også skrev i nyhetsbrevet, så har vi faktisk noen medlemmer i Discorden vår som skrev det at de tar sjansen nå på 30.000 og selger seg ut. Og det er jo veldig gøy å se når sånne store trades gjør det bra. Så vi har i hvert fall økt fra november 2022 helt opp til juli nå i år, hvor vi fikk den siste avvisningen vår, fram til korreksjonen begynte. Så hvis denne korreksjonen i hvert fall er som de tidligere korreksjonene vi har hatt, og vi nå får dette halvåret her med litt nedgang i bitcoin, så vil altså 15. oktober være typ et vendepunkt, i hvert fall gjennomsnittlig, basert på tidligere korreksjoner. Så nå gjør jeg to ting.
Jeg baserer meg aldri på at en ting vil skje, og jeg passer alltid på å ha en plan i tilfelle noe annet enn det jeg forventer skjer. Jeg har hele tiden egentlig forventet noe som jeg har skrevet i nyhetsbrevene mine, at vi skal ned mot lavere 20-tall. Og jeg kommer til å kjøpe på 23, 22 og 21 000. Jeg har lagt inn limitordre på Bybit på de prisene der, og vil kjøpe automatisk hvis vi går ned. Det andre som kan skje, og jeg vil gjøre, er at vi beveger oss til 15. oktober her, uten å ha brutt dette støtteområdet vårt på 25 000, og bare fortsetter over her fram til 15. oktober. Så altså to ting. Enten får vi et krasj før 15. oktober, eller så kjøper jeg meg inn rundt den datoen her, da vi mest sannsynlig kan ha funnet bunnen vår allerede når vi krasjet ned hit til 22 000 den dagen her. For som vi også så på tidligere, så en bunn markert med et ekstremt fall i pris, og rask oppgang etterpå, akkurat som vi fikk her. Derfor ser jeg på sannsynligheten for at dette her kan ha vært vår bunn allerede, og derfor vil jeg kjøpe tilbake hvis vi går for lang tid nå, uten å se et større krasj. Da forventer jeg at vi skal oppover igjen. Men selv om vi nå skulle gå oppover igjen, så jeg enda ikke helt overbevist om at bear marketet 100% ferdig. I nyhetsbrevet som vi delte denne uken, så vi nemlig på det amerikanske aksjemarkedet og delte noen tanker. Her ser vi altså S&P 500. Det USAs topp 500 aksjer samlet i en indeks. Den faktisk snart på all time high. Den har jo snart kommet tilbake til nivåene den var på i bullrunene. Så hva det som egentlig skjer? Jeg trodde jo vi var i en resesjon, hadde dårlige økonomiske tider, høy arbeidsledighet og at bedrifter gjør det dårlig. Og hvis bedrifter gjør det dårlig, hvorfor øker da prisene i aksjemarkedet som det gjør her nå? Jeg vet ikke. Dette bare en tanke jeg har hatt og delt med mitt community. Så gjerne kommenter dine tanker om dette i kommentarfeltet. Det jeg tror har skjedd her da, det at vi har fått en soft landing. Det betyr at vi var på vei inn i krise, men sentralbanken i USA har klart å heve rentene og har klart å stresse ned inflasjon, som hovedårsaken til økonomisk dårlige tider og mulig resesjon. Rentehevingene har jo nå bremset inflasjon siden juni 2022, og derfor kan investorer ha sett litt bullish på markedet nå fremover. Men allikevel så virker jo dette for godt til å være sant. Alle snakker jo om USA, men hva det egentlig som skjer i Europa og Asia? Her i Norge så har vi jo fortsatt skyhøy inflasjon på over 6%, og det jo nå en ny boligkrise i Kina på gang, nå som Evergrande, den største eiendomsutvikleren i Kina, har jo gått konkurs. Det helt krise. Så for meg gir det lite mening at vi bare skal øke oppover og sette ny all-time high nå. Var virkelig dette det? Var dette virkelig alt vi skulle få i dette 10-årets bear market? Jeg føler jo at dette egentlig gikk ganske smertefritt, og at vi ikke har sett nok blod i gatene, som Warren Buffett sier, at når det blod i gatene, det da du skal kjøpe. For meg gir det mest mening at dette et massivt bear market rally. Og vi vet jo det at Bitcoin også gjør det motsatte av det de fleste vil forvente. Så bare det å få et crash rundt halveringen. Egentlig akkurat som vi fikk her under koronadumpen i 2020, så fikk vi et crash rett før halveringen. Det hadde bare vært veldig klassisk og typisk markedet å gjøre. Og vi har altså flere analytikere som mener at det verste krasjet fortsatt ikke har skjedd. Derfor mener jeg at selv om vi skulle øke oppover nå til 45 000, som et mål jeg har hatt lenge for Bitcoin, hvis det skulle skje utover første kvartal neste år, og rundt halveringen som skaper så mye hype rundt Bitcoin-investorer, så jeg ikke så sikker på at bullrunnen nødvendigvis helt i gang enda. Og det disse analytikerne sikter litt til, at hver gang vi har hatt dårlige økonomiske tider som vi har nå, så kommer først det verste krasjet etter at vi har hatt en Fed-pivot. Fed-pivot når sentralbanken i USA stopper å heve renten og begynner kuttene. Fordi på onsdag så var det et nytt rentemøte hvor de valgte å ikke heve renten. Så det første tegnet til en Fed-pivot. Så det neste vi skal se etter jo når de begynner kutt. Og selv om de nå beholder renten på det samme nivået som de gjorde forrige måned, betyr jo ikke det at de skal begynne å kutte enda, men de tar i hvert fall en pause fra hevingen. Så når de da begynner å kutte renten, har vi da et stort krasj i vente? Eller var det vi har lagt bak oss nå alt som skulle skje? Da føler jeg i hvert fall at vi har kommet oss veldig lett unna dette. Og hvis markedet nå setter en ny all-time high, så hadde vi flaks og kom oss gjennom dette veldig greit. Så kortsiktig så har jeg i hvert fall min plan her. Hvis vi får dette krasjet, så vil jeg kjøpe 23 000, 22 000 og 21 000. Jeg har lagt inn limit ordre, så det kjøpes automatisk på de prisene. Hvis det ikke skjer, så kjøper jeg altså her rundt 15. oktober og forventer oppgang. Selv om vi skulle se en ny oppgang i prisen, så vil jeg fortsatt vært forsiktig, følgt med på disse rentehevingene, og spesielt hva som skjer med aksjemarkedet i USA.
Det jo nå 4 måneder siden sist jeg la ut en video sånn som dette. Og det fordi jeg jobber med større prosjekter som jeg håper å bli ferdig med nå I løpet av høsten. Men på søndager så har vi også holdt disse streamene her hvor vi gir ut 2000 kroner I giveaway til en seer som ser på. Nå på søndag klokka 8 så skal jeg ha en ny sånn her stream hvor vi gir ut nye 2000 kroner og følge med live på lanseringen av Wall Street Memes. Den lanseres nå om 4 dager og en coin som spiller litt på den hendelsen I 2021 hvor GameStop-aksjene føk til været. Og det var jo da Wall Street Bets som stod bak den hendelsen her. Mer om det skal vi snakke om på søndagens stream. Skulle vi få en stor oppgang I markedet nå, med bitcoin oppover mot 45 000, så det så klart noen altcoins jeg også vil sitte på. Og I den forrige videoen jeg snakket om I markedet, så snakket jeg om 2 coins, og I dag skal jeg til og med dra inn en til. Men de coinsa vi snakket om da, det var Agix og Render. Vi snakket om å kjøpe Render når den falt ned til 1 dollar, som den gjorde her. Så her har jeg da kjøpt litt Render, og jeg sitter fortsatt på disse. Og skulle jeg kjøpt meg inn I dag, så ville jeg nok kjøpt på rundt 1,4 dollar her sånn typ. Den andre coinen Agix, som fortsatt ligger I kjøpsonen min her. Videoen lagde vi rundt de prisene vi ser her oppe. Så sa jeg at jeg ville kjøpe når vi så 0,2. Den prisen fikk vi her, og vi ligger fortsatt på området 0,2 inne I boksen min her sånn. Vi fikk jo et utbrudd her nede av den tidlig I januar 2023, og jeg kjøpte meg inn nå sist her på 0,2 dollar. Derimot, skulle den faktisk bryte 0,17 her, så begynner jeg å bli ganske bearish på denne, så jeg håper den klarer å holde seg over 0,17 her. Jeg vil nok gå sakte men sikkert litt ut av denne coinen, om ikke den klarer å øke oppover fra boksen min her nå snart. Fra 0,2 til 0,17 dollar her sånn. Den siste coinen jeg ser på, det en coin dere alle kjenner ganske godt, vil jeg tippe. Den heter Solana, og den har jo hatt en veldig spesiell utvikling. I forrige bull market så økte den jo fra under 1 dollar, helt opp til 200 dollar. Så den her kan man ha tjent ganske sinnssyke summer på hvis man satt tidlig nok. Men så krasjet den ganske katastrofalt her fra 30 dollar ned til 7 dollar. Det var fordi FTX var en ganske stor støttespiller av Solana, og da FTX døde, så mistet Solana et veldig stort community. Men allikevel så ser det ut som Solana klarer å komme seg tilbake og nå nesten på de nivåene den var på før FTX-krisen. Setter vi faktisk en linje her, så kan vi se at det akkurat det nivået den var på før FTX døde, den nå ble avvist på sist. Så det altså den store motstanden Solana nødt til å komme seg gjennom, men jeg tror den vil klare det etter hvert, og jeg vil kjøpe mer av Solana når vi går ned her og tester 15-14 dollar. Jeg kjøpte litt når den var her oppe på 21 000 for å teste om den skulle prøve å bryte ut her. Det gjorde den ikke, og vil kjøpe igjen med dobbelt så mye som jeg gikk inn med her på 21 dollar, hvis vi ser 15 og 14 dollar igjen. Jeg tenker også å lage et nyhetsbrev etter hvert, som jeg får tid, om Solana og disse coinene her, og hvorfor jeg så bullish på dem. Så ses vi på søndagens stream, eller I Discord-serveren vår. Linken til den I beskrivelsen av videoen.